Ja vel, da står vi, uten hovedingangen. Da skal vi ut og handle med Coop Shop Express. Det vi gjør, det er at vi tar medlemskortet her. Vi tar og drar stripa. Så venter vi litt. Se der, der ble det et gult lys. Da er det min scanner. Rimelig enkelt. Da kan jeg bare begynne å gå og handle. Jeg er jo en sunn person, så jeg pleier alltid å kjøpe min frukt når jeg er ute og handler. Disse her kan jeg ikke skanne, men jeg kan veke dem. Se der. Nå har jeg 3 appelsiner. Dette er egentlig bare kun det jeg skal ha denne gangen. Disse 3 tingene her. Nå skal vi gå og betale dem. Bli med. Nå kunne jeg velt å stoppe her. Og betalt her. Men jeg trenger ikke det. Fordi jeg har skannet. Så jeg kan bare gå bort her. Hva skal jeg gjøre? Avslutte handelen. Skanner her. Plass på skanner. Medlemskortet fra Ekstad. Skanner. Fortsatt et betaling. 87 kroner. Det er billigt også. Det er noe billig. Kortet. Og klar for å gå hjem. Så enkelt er det med Shop Express. Hvorfor dere velger å bruke Shop Express? Det går mye fortere, slipper å stå i kø. Og så er det veldig greit å få varene på å sende meg. Veldig enkelt. Og sparer tid når du kommer til kassa. Det er veldig mye å bruke. Jeg har egentlig hatt det på, da tenkt på det. Vi er så gammel at vi gjør det samme som vi gjør hver sted også. Så... Nei, jeg er ikke så veldig teknisk av meg. Det er ikke det, veldig lett. Hva bruker du ofte? Hver gang jeg har det. Hvordan dere synes det er å bruke det? Er det enkelt? Ja, det er enkelt. Det er veldig enkelt. Og er du i tvil om priser, sånn, så kan du bare gå på strikkorten og så plukke bare. Men er det litt skummelt å plukke en opp for første gang? Ja, alt er skummelt. Jeg har ikke internett, og jeg har brukt veldig liten bil, og lever i den gamle tiden, for å si det sånn.